Nei, jeg synes det er veldig bra da, i form av at på sommeren når man ikke får studielån, så kan man beholde boligen sin på sommeren. Studentorganisasjonen i Agder sier det er et konkret forslag som gjør det lettere for studenter. Forskjell er jo det at man er ikke like avhengig av at man er nødt til å finne seg en jobb som man har den dagen man er ferdig i studiene. Og ja, det er klart, det er ganske konkret. Det er en økning på 11.002, det er det man har ekstra. AUF Vest-Agder er fornøyd med en ekstra måned studiestøtte. 11 måneder studiefinansiering, det vil si at pengene også blir utbetalt i juni. Mm. En måned som vi vet at mange studenter har hatt problemer med å få ting til å gå rundt, fordi at man ikke har muligheten til å jobbe når det er eksamensperiode, og da får man heller ikke utbetalt noe lønn. Det foreslås også 1300 nye studentboliger, men det er delte meninger om dette er tilstrekkelig. De har foreslått å øke antall studieboliger opp til 1300 hvert år, som både sørger for at mange flere studenter får studentbolig, men også legger press på det private boligmarkedet. Det er ikke godt nok. Det er en økning, veldig bra, men det er ikke det som trengs. Og det gjør mye å påvirke hvor mye får man ut av de pengene man får i året. Jo, det avhenger av hvor billig er det å faktisk bo.